Og på side 211, det dreier seg om følgende ting. Nå skal vi ta et eksempel på det vi gjorde på i stad. En bedrift som produserer rør som setter sammen til gassrørledninger. Bedriften har en maskin som produserer rør som til en bestemt rørledning skal være omtrent 9 meter lang. Lengden til rør er produsert til maskinen er med god tilnærmelse normalfordeling. Anta at denne maskinen produserer rør som har en forventningsverdi på 9 meter. Hvis du ser her på bildet, så ser du at her er produksjonen, og så lagrer de røra. Det er gassrøret dette her da, det dreier seg om. Og så, blant annet, så er det et kjempestort gassrør da, som går fra, rett utenfor her, fra Aukra og over til Storbritannia faktisk. Der det selges gass. Og så står det her da, der standardavviket er 10 cm, altså 0,1 meter. Hvordan vil du definere den stokastiske variabelen i problemet? Og dette synes jeg er et god oppgave, for at her blir vi bedt om å definere en stokastisk variabel og si noe om det selv. Det er det ene. Og det andre spørsmålet er, hva er sannsynligheten for at et tilfeldig valgt rør er 9,2 meter eller lenger? Det er spørsmål 2, eller spørsmål B. Og så spørsmål C, hva er sannsynligheten for at lengden et tilfeldig valgt rør ligger mellom 8,9 og 9,1? Nå skal vi regne på dette. Så, la oss starte. Jeg synes dette var en god oppgave, som sagt, for her gir ikke... Her må vi definere litt problemer selv. Oppgave A. Først så ser vi her at vi har oppgitt at my er lik 9 meter. Jeg kommer ikke til å skrive opp igjen all den teksten her, det er ikke vits, men det aller mest essensielle har jeg lyst til å skrive opp, og det er egentlig i dette tilfellet bare dette her. Nå er jeg ferdig med å skrive opp, og vi trenger ikke å reprodusere mer av teksten. Hverken på eksamensoppgavene eller på øvingene. Hvordan skal vi definere den stokastiske variabelen i problemet? Jo, da ser vi her. Det aller meste brukes som regel å stå i teksten av og informasjonen som vi trenger. Eller i deloppgaven foran, eller i kompendiet. Og her står det følgende ting, at lengden til rør er med god tilnærmelse skrevet som en normalfordeling. Så derfor har vi gjort følgende, at x defineres som en stokastisk variabel, sånn som det her, stokkvar. Og det x'en er da lengden av et tilfeldig valgt rør. Lengden av et tilfeldig valgt rør. Av et tilfeldig valgt rør. Det er svaret. Det betyr at hvis de går hit nå på det kjempestore lagret her, og så i blinde så tar jeg at peker ut et helt tilfeldig rør, helt random rør, så vi sier, så betyr det at, og så ser vi at x'en da, det er da lengden for det tilfeldig valgte røret. Så da er vi faktisk ferdig med oppgave A. Og da ser du at hva er de forventet da, at dere skriver? Jo, en one-liner. I situasjonen som beskrevet i oppgaven, er det hensiktsmessig å definere den stokastiske variabelen x er lik lengden av et tilfeldig valgt rør, og du kunne skrive det enda mindre en gang. Altså, dette er nok, egentlig. Stokastisk variabel, lengden av et tilfeldig valgt rør, ferdig. Det er det som er stokastiske variabelen vår, som vi har definert, og grunnen til det er det som står her, nemlig at innledningen til teksten, innledningen til oppgaven. Husk, mobiltelefoner. Hva er sannsynligheten for at tilfeldig valgt rør er lengre enn 9,2 meter? Og da har jeg et spørsmål. Hva er det oppgave jeg spør om? Hva slags matematisk størrelse er det oppgave jeg spør om? En P, en sigma, en E, en var? Eller hva slags størrelse er det oppgave jeg spør om? P, ja. Det er en sannsynlighet P. Og det er en sannsynlighet P av noe. Av hva? Jo, la oss se hva som står.
Hva sannsynligheten for et tilfeldig valgt rør 9,2 meter eller lenger? Jo, men nå har vi nå definert oss en X. Hvorfor gjorde vi det i oppgave A, tror dere? Jo, for vi trenger det i oppgave B. Så hvilken matematisk størrelse er det oppgaven spør etter? P av X større enn 9,2. Så med 9,2 eller lengre, da, så det blir større enn eller lik, da, for 9,2 går også. Det er ikke så farlig siden normalfordeling faktisk, jeg kommer tilbake til etterpå. Altså, det er 9,2 meter eller større. Og nå skal vi ta og gjøre det vi har lært. Så la oss bare gå til, se på det her. Greia er nå, la meg klodde på siden, at x-en er jo normalfordelt. Så oppgitt i oppgaven, oppgitt, og dette er det viktige som mange glemmer, oppgitt at x-en, som er lengden på tilfeldig valgt rør, er normalfordelt med my lik 9,2 meter, og sigmaen er lik 0,1 meter. Ja, men da vet vi hvor vi er hen, da, på planeten. Og den planeten vi er på da, det er, skal vi se, 131, tror jeg det var. Ja, da viser jeg det etterpå. Nå er vi på normalfordeling. Den fjerde og den siste på den oversikten som vi hadde, så ser dere at der er vi på normalfordeling. Så da ser vi at, ok, nå må vi gå fra x-verden og til z-verden. La oss gjøre det. Og da setter jeg en stor parentes, for nå er det inni her, inni parentesen til p, at regningen foregår. Og der er det mange som roter. Altså, det er inni parentesene her, vi holder på å gjøre den omskaleringen fra x-verden til z-verden. Så det vi gjør da, vi bare skriver opp hvem som står her. Z, større eller lik, 9,2, og dere ser at det er satt av plass. For nå tar jeg først translasjon og forflytter meg til origo. Hva betyr det matematisk? At jeg trekker fra på begge plasser, mye der nå, for her er det bokstaver, men her er det tall. Hva trekker fra da? For mye? 9 meter, ja, stemmer. Fordi at myen her, nei, 9,2, mener jeg. Ja, det viser seg feil, ja. Du har helt rett. Det er sånn 9 meter er det, ja. Det er 9 meter, helt rett. For myen er 9 meter. Så, så det betyr at jeg går 9 meter til venstre, og så gjør jeg skvisinga. Hva det betyr matematisk? Da deler jeg på sigma. Og så deler jeg på tall på høyre siden her, og da deler jeg på, jeg vil ha tall. 0,1. Helt rett. Så legg merke til det, at det jeg gjør er innenfor parentesene her, og der er det mange som begynner å regne uten at du er inne i p-parentesene. Og det er det som regel med oss, for det eskaleringen skjer i variablene innenfor parentesene her. Så det inni her, omskaleringen skjer når vi går fra x-verden til z-verden, når vi skal regne ut sannsynligheten. Så, hva var det vi kalte den karen her? Når vi har gjort den translasjonen, og deretter delt på, så kaller vi den z. Og den her, den kan vi regne ut. Den her, den er 2. Med andre ord, det her er det samme som pa, og den der z-en er da større eller lik 2. Yes. Er det da bare, kan vi da bare ta tabelloppslaget, eller? Kan vi da bare ta tabelloppslag, og tabellen vår, skal bare finne den. Der var den. Kan vi da bare ta, nei, hvor var den? Der. Kan vi da bare ta tabelloppslag? Har vi et problem med den her? Er dette en av problemene våre? Det var to problemer vi hadde, og vi skrev opp de to setningene i forrige side. Hva er problemet her? Den går oppover, altså det er feil vei på ulikheten, det er rett, som han sier. Det går oppover, det er feil vei på ulikheten.
Så det problemet, da har vi identifisert problemet. Hva løsningen på problemet? 1 minus, ja. Helt rett. Så løsningen på det feil vei-problemet 1 minus. Derfor skal vi bare ha 1 minus sannsynligheten til setter min... Oi, sant. Mindre eller lik 2, sånn som dette. Så vi løste feil vei-problemet med å ta 1 minus rett vei. Herlig. For da ser vi at da er det bare oppslag her. Og nå er greia. Vi skal ha 2 der nå. Ja, men da vet jeg at argumentet er 2. Ja, men hva blir da tilhørig ved sannsynlighet? Ja, men da ser vi. Her er setten. Ja, men da ser vi at vi har sett 0,1, 0,2. Her er 1, 1,2, 1,5, 1,6. Der er 2. Hører dere det? Så det jeg skal prøve å nå faktisk zoome litt ned, slik at dere ser oversikten, da er hovedsaken denne. Skal vi se om jeg greier å tegne dette her da, på et brett. Da ser vi at vi skal ha her setten, for at vi skal ha her at p av z skal være mindre eller lik 2 i vårt tilfelle. P av z, så er 2 i vårt tilfelle her da. Z der nå, altså 2 der. Jo, men da ser vi at da skal vi ha setten her. Setten her nå, den er da 2 her nå, og så er det 2,0. For det er ikke 2,1, det er ikke 2,2, det er det her er 2,0. Og siden det her er 2,0, så ser vi da at vi har her 2, og så 2,0 der nå, da er det ned sånn og dit, så det er denne. Og den karen der, den er 0,9772. Med en punktum der da. Så andre ord, det her er tabell. Og det, da ser vi at det her er 0,9772. Oi, sant. 2. Og da setter vi inn 1 minus 0,9772. Sånn som dette her. Og da får vi det på følgende måte. Null, komma, null, 23. To strek bak, og to strek 5 meter lenger bak. Her. Med andre ord. Sannsynligheten for at et tilfeldig valgt rør er 9,2 meter eller lenger, er 2,3%. 2,3%. Se på dette, folkens. Vi blir spørt om en sannsynlighet, så det er en P-oppgave jeg spør etter. Da vet vi før vi begynner å regne at det svaret vi får til slutt er nødt å være mellom 0 og 1. Punktum. Så svaret på sannsynligheten må være mellom 0 og 1. Legg merke til en ting, at argumentet kan være alt mulig rart. Dette, setten trenger ikke være mellom 0 og 1. Den er jo 2 her, faktisk. Så det er ikke setten som trenger å være det. Men det er P-en, P av X, eller P av Z, altså den tilhørende P-en. Så P-en kan du se på som en operasjon da, i en litt videre forstand. Operasjon, når operasjonen virker på en X, så vil den konvertere ulikheten her over til et tall. Neppe, om du vil. Så, da ser du at nå er vi i X-verdenen. Det er et problem, for her har vi ingen tabell. Hva gjør vi? Jo, vi går over til Z-verden. Og det gjør vi her. Z-verden. Hvordan kommer vi over til Z-verden? Jo, vi gjør 2 ting. Først så forskyver vi den greia her 9 meter nedover gata, slik at vi ikke akkurat kommer til Origo. Så da gjør vi regninga inni parentesene her, trekker fra mye der, og tallet 9 der. For det vi gjør på venstre side, må vi gjøre på høyre side. Neste. Vi må skvise slik at halvbredden på den normalfordelinga blir 1. Hvordan gjør vi det? Jo, vi deler på sigma der, og da deler vi på 0,1 der. Fordi at vi har at den stokastiske variabelen x som vi ser på, den er normalfordelt med forventning my og usikkerhet 10 centimeter.
altså 0,1 meter. Og da kommer vi i Z-verden som 2. Og den her, den kan være hva som helst av tall. Ikke mellom 0 og 1 nødvendigvis, overhovedet ikke. Men det, det tallet vi får ut til slutt må være det, mellom 0 og 1. Så, hva er problemet her? Jo, vi har et problembarn. Og problembarn er feil vei i problembarn. Hvordan løser vi det? Jo, 1 minus. Ferdig. Neste. Hva er sannsynligheten for at lengden av et tilfeldig valgt rør ligger mellom 8,9 og 9,1 meter? Hva er sannsynligheten for det? Da tar vi en minipause fra nå. Hva er sannsynligheten for at lengden av tilfeldig valgt rør ligger mellom 8,9 og 9,1? Det vi da spør om er følgende. Det er en sannsynlighet P, og vi vet at det tallet må ligge mellom 0 og 1 et sted. Men argumentet kan ligge mellom hva som helst. Men det vi da spør etter her, det er at x-en, som er lengden av tilfeldig valgt rør, at det er mindre enn eller lik 9,1. Men samtidig så er det større enn 8,9. Så x-en her må ligge mellom der, og det er sånn vi skriver det som en ulikhet. Det er den første vanskeligheten med problemet her. Å konvertere over den gule teksten her, over til det oppgaven spør om, og det er det vanskelige. Så ser vi nå hvordan vi skal gjøre det her. Nå har jeg lyst til å tegne en liten figur, og den figuren vil jeg gjerne at dere tegner sammen med meg, og den vil jeg at dere tegner helt nederst på side 214. Skal vi se om det var rett sidetall. 214, ja. Så vil jeg at alle sammen, nede på side 214, skriver, tegner en liten figur da, som ser sånn ut. Som det her. Da tegner vi følgende figur. Sånn, sånn som det her. Da skal jeg bare vise dere hvordan den blir da, sånn cirka her. Så blir den sånn, sånn, og sånn. Da blir figuren omtrent sånn, der, sånn, der, og så har vi x, og så har vi her, sånn at det tilhørende sannsynligheten. Så får vi en sånn figur. Der, my lik 9. Og da tegner vi den sånn, at det som, nå ser vi her i x-verden, nå er vi der, og så tegner vi bare en normalfordeling, fordi vi vet at x er normalfordelt, med myen lik 9, og sigmaen, hva den var? 0,1, var det ikke det? Det tror jeg den var. Så det betyr at den tilhørende tetthetsfunksjonen, da, det er ikke sannsynligheten, det er en tetthetsfunksjon. For det er det vi sa også forskjellen på en del av det diskrete kontra kontinuerlige, og kontinuerlige er tetthetsfunksjoner. Da ser vi at en normalfordeling er sånn som det her, og da ser vi at tyngdepunktet til den her er my lik 9 meter. De er på en måte midten, det er best guess. De fleste rør er jo på 9 meter, man ser litt pluss minus. Og da er greia det at den der, sigmaen der, det er jo denne, den er 0,1. Enig? Men nå er hovedpoenget da, at... Så det var bare en liten digresjon. Jeg vet ikke om jeg vil ha med den der, for da blir det så mye på tavla. Men nå ser du, vi skal finne sannsynligheten for at du ligger mellom 8,9 og 9,1 meter. Er dere enige at det arealet vi skal finne er det her? For hvis vi nå tegner litt mer 9 der nå, og så la oss si at der da er 8,9. La oss si det, og der er da, hva det blir da, 9,1 er ikke det? Ja, sånn som det er. Så det betyr at det er dette arealet da vi skal finne. Enig? Så det er dette arealet vi skal finne. Så hvis vi da ser her. Så hvis vi ser at det der er 8,9, og det der er 9,1, så det er sånn.
Og sånn, så det dette arealet vi skal finne. Enig? Så det her, sannsynligheten for at x'en mindre eller lik 9,1, og samtidig større enn eller lik 8,9, det det blå arealet. Blått areal. Enig? Skriv det nederst på side 214. Kjøper dere den? Det det arealet vi skal regne ut. Så kommer da greia. Dere enige i at det det samme som hvis de nå tar sannsynligheten fra x mindre eller lik 9,1 og trekker fra sannsynligheten for at x mindre eller lik 8,9. Dere enige i det? Jeg håper dere ferdig å skrive nå, og så heller følg dere med, så heller fortsatt dere heller å skrive etterpå. Følg med her nå. Det arealet vi skal regne ut dette arealet her da. Det det skraverte arealet i midten her. Det det vi skal regne ut. Dere enige at det det samme som å ta hele arealet derifra og helt ned? Hele arealet der, og så trekker vi fra det arealet derifra og ned. Dere enige at det midtarealet her, da blir det samme som å ta fra 9,1 og hele nedover, og trekke fra 8,9 og hele nedover. Den differansen vi da står igjen med, akkurat det arealet vi på jakt etter. Nemlig det mellomarealet. Så det vi gjør, skal vi prøve å skrive det opp her da, på en veldig enkel måte. Da tar vi hele det arealet her, sånn, som altså derifra, som 9,1. Altså hele det arealet her. Hele det arealet der, og så trekker vi fra. Her har vi da 9, sant? Og så trekker vi fra. Der har vi 9, og her, la oss si da at her 8,9, ikke sant? Og så trekker vi fra det arealet her. Dere enige at hvis vi tar hele det store arealet der, jo, men da har vi enda litt, og så har vi 8,9 her. La oss si det da, bare sånn. 8,9 her nå. Men da det liksom det arealet her som for mye. Dette arealet litt for mye, for det jo bare det mellomarealet vi skal ha. Så det det arealet her som for mye. Så hvis vi tar det hele arealet her, hele det dyret her, og så trekker vi fra det lille der, så vi tar hele det store arealet. Det der. Og så trekker vi fra det lille der. For da trekker vi fra den lille snutten, halen på siden der. Så det betyr at vi trekker fra den karen her. Da bare det lille arealet der. Enig? Da står vi an med det arealet vi skal ha. Trenger litt mer plass. Så, la oss prøve oss på det. Trenger litt mer plass, så vi må bare viske dessverre. Men dette på video da. Så, da ser vi at nå må vi gå da fra x-verden til z-verden, dere enige? For nå har vi det samme problemet, at det i feil verden. Så da starter vi å gjøre regningene inni her. Da tar vi x, og så lager vi litt plass. Legg merke til hvordan vi fører, for da blir det enklere, sånn som dette. Minus arealet der, og så det x, og så det mindre eller lik, 8,9, og sånn som dette. Ok. Så tar jeg først og trekker fra y.
på vänster sida, så det är bokstaver där och så tal där och myn här var 9. Och så delar jag på sigma och då delar jag här på 0,1. Då har jag gjort de två operationerna. Förflyttning och skvis. Minus och dela. Så gör jag samma här, jag drar fram my här och då drar jag fram här 9,0, vad heter det? Delt på och delt på, så delar jag på sigma där. Så delar jag på 0,1 där. Och så tar jag och regnar ut vad det blir. Den karen här, det är det vi kallar sätt. För detta var sammanhängen mellan x och sätt, då har vi transformerat oss från x-värden till sätt-värden. Så här gör jag på en måte ingen annan regning än bokstaver. Så tar vi och regnar ut detta, då får vi p av sätt är mindre eller lik det talet där. Och när vi regnar ut det så får vi 1. För att 9 minus 9,1 minus 9 delt på 0,1 är 1 blank. Minus sannsynligheten för sätt är mindre eller lik och det talet där blir minus 1. Enig? Så då har vi gått från x-värden och till z-värden. Har den där rätt rättning eller gal rättning på den olikheten här? Rätt eller gal rättning i förhåll till tabellen vår och tabelluppslag? Det är riktigt. Det är rätt, ja. Minus, och den där, vad är problemet med den här då? Det är minusen här, ja. Det är den minusen som är problemet. Den här är inte, den minusen där är inte problemet. Men det är den minusen som är problemet. Och hur löser vi det negativa problemet? En gång till. Så negativa problemet löses vid en minus, ja. Det är helt rätt. Så låt oss göra det. Den där är ju sånt som den är. Det behöver vi inte göra något med, men vi skriver upp en gång till. Minus, och så må jag stor parentes, så här är det de allra flesta som fick den här på examen. Alla fick den på examen, men de allra flesta grejde det inte. Och det här får dere med väldigt hög sannsynlighet på examen en sån negativ argumentsituation i förbindelse med tabelluppslag och allt för många glömmer parentesen här. För det här blir då en minus sannsynligheten, det sätt är mindre eller lika positivt. Och så parentes slut. Och parenteser kommer alltid i käresta i par. De är aldrig singel. Okej. Okay. Och nu ser du. Och nu löser vi upp parentesen från matta. Och det är vi nödda att kunna. Den första där är grej. Det är p av z är mindre eller lik 1. Och så är det minus 1. Och så blir det, vad som sker här då? Minus gånger minus blir plus, ja. Och där är det många gör fel och glömmer sig parentesen där. Och då ser vi att minus gånger minus blir plus. Så det blir plus p av z är mindre än lika. Är lik. Och nu ser du att de två karlarna där, de är ju lik. Enig? Så det här är som 2. Gånger p av z är mindre eller lika 1, minus 1. Är ni? Och då är detta här tabelluppslag, och det ska vi göra samman. Då slår vi upp i tabellen samman. Ska vi se, hvordan sier var det? Jag ska huska. Ja, det var inte där. Det var där, ja. Då ska vi slå upp den här samman och då ska jag ta bort den och ta bort den. Och så gör vi sån, sån och sån. Då ser vi här att det är argumentet sätt är mindre eller lika 1. Så då ska vi finna sätten då. Den är här. Och här är, ser vi nedover här, sätt lik 0,4, 0,5, 0,7, 0,8, 0,9 och där är sätten 1,000. Och då blir det faktiskt detta talet här. Som är talet. Så då ser vi att p av z är mindre eller lik 1
det er lik 0,8413, og det er det tallet som står der. Så den her er tabell, og det er det samme som 0,8913, var det det. Og så setter vi det her inn, og da får vi følgende. Setter vi det her inn her nå, og får 0,68. 26. To strek foran og to strek bak. Og dette var mye regning, men her var det ekstremt mye tekniske ting, og det her får dere med veldig høy sannsynlighet på eksamen. Og vi kommer til å trene oss mye opp på det på øving 4. La oss gå igjennom en gang til. Oppgaven spør om hva er sannsynligheten for at hvis jeg går og plukker tilfeldig valgt rør, så skal det ligge mellom 9,1 og 8,9 meter. Hvor stor sannsynlighet for det? Svaret er 68%. Det er 68% sannsynlighet at hvis du går og plukker et rør, så ligger det et sted mellom 9,1 meter og 8,9 meter. Det er 68% sannsynlighet for at det skjer. Det er det samme som å ta x-en lik. En sånn ulikhet som dette er fra minus 9,1, og så trekker vi fra 8,9. Og det viste vi ved en sånn figur. Og tegne opp en sånn figur slik at dere ser det. For det er da tegnet opp en sånn figur, den var ekstremt viktig. Du ser her at x-en er normalfordelt med my lik 9 og sigma lik 0,1. Da har vi her f av x, det er sannsynlighetstettheten, og den går noe sånn som dette her, og der denne er 9. Midta er 9. Og så sier vi, ja, det her er da 9,1, og det her da, sånn cirka, er 8,9. Så det betyr at det er dette arealet her jeg spør etter. Og hvis vi har innsett det, at den ulikheten her er differensen mellom disse to, og da tegner vi opp en figur, da går vi fra x-verdenen, og over til z-verden. Og det vet vi hva vi gjør. Vi trekker fra my og deler på sigma. Det er måten å komme oss fra x til z. Og når vi har gjort det, da er det her bare et tabelloppslag. Dette blir et tema i øving 4 som vi skal ha neste uke. Og her ser dere at vi starter allerede med en normalfordeling, sånn som dere ser på øvingen. Så det jeg har lyst til nå, det er det at vi gjør følgende ting. Alle sammen slå på side 213. 213. Du jobber i en bedrift, ja, som ansvarlig for leveranse av gassrør til store prosjekt. Herunder kommer også tilhørende logistikk og kvalitetssikring. Et av flere mål på kvalitet i denne sammenheng er presisjon av lengden av røra. Bedriften som får oppdrag av AS Norske Skjell skal produsere ved 11,25 kilometer, eller 11.250 meter da, 11,25 kilometer med gassrør for Nyhamna på Aukra. Det er altså rett utenfor Molde her, som har et sånt gassanlegg. Skjell krever en feilmargin på pluss minus 5 meter. Det betyr at hvis du ligger 5 meter for langt eller 5 meter for lite, og så innenfor der et sted, så er det akseptabelt, mener selv. Er du utenfor der, så er det ikke akseptabelt. Det er liksom der grensen deres går på leveransepresisjon. Dette betyr at selv kan leve med at den totale lengden på røret er 5 meter lengre eller kortere enn spesifisert verdi. Det er innenfor. Så det er veldig tydelig hva som er innenfor og hva som er utenfor. Hva er forventet totallengde på røret? Og hva er variansen på totallengden på røret? Det er spørsmålet, og vi tar oss en minipause fra nå, og så gjør vi det, visker av tavla, og så løser vi det etterpå. Minipause fra nå. Vi kommer til å holde på et par minutter over tida, for vi vil fullføre et eksempel her i oppgave B. D, E og F. Vi skal gjøre det ganske raskt, men et par minutter på overtid vil det gå. Men det er ikke mye.
Hva forventet totallengde av rørledningen? La oss se på det først. Og her ser dere prosjektet på Nyhamna, det det her. Og her ser dere at det blir ikke rør da, inn i bildet. Da oppgaven å spørre etter da, følgende. Det skal være 11,25 kilometer. Kilo, det 10 i tredje, så det samme som 11.250 meter. Hvor mange rør må vi ha da, hvis hvert enkelt rør 9 meter? Antall rør. Hashtag antall rør. Er lik. 11.250 meter. Del på 9 meter. Da ser du stryker vi den her, og vi har ubenevnt. Det ingen benevning, det bare et rent antall. Og det dette antallet der er 1250 rør. Så det som en stor leveranse, og dere logistikere, innkjøpere, og dere skal levere da 1250 rør. Det ganske mye altså. Og dere enige at det vi skal nå finne ut forventet, hvis vi ser på det her. Er dere enige at hva er totallengden, at x total? Er du enige at det er det samme som lengden av rør 1, pluss lengden av rør 2, pluss lengden av rør 3, pluss lengden av det siste røret? Og hvordan rør er det? Røret nummer 1250. Så totallengden rør som du skal levere, som er altså 11.250 meter med rør, da må du levere 1250 rør. Og det blir mange lastebiler. Lastebiler er sannsynligvis skip og containerskip som må levere det. For dette er enormt mye. 1250 rør. Det vi skal finne er forventningsverdi. Det er det oppgaven spør om. Så oppgaven spør ikke om x eller x total. Oppgaven spør om e av x total. E. Og det noe helt annet. Det er en står for. Hva står en for? Expectation. Så en expectation er altså på en måte en operasjon, kan vi se på det sånn, som skal virke på det matematiske objektet, en stokastisk variabel. Ja, men da ser dere at det er jo det samme som, og så setter vi inn da for den karen der. X total er jo samme som x1, pluss x2, pluss x3, pluss helt opp til den siste, som er x1250. Enig? Og så skal jeg slå opp for dere her, på noe sett er noen regneregler. Der står det følgende ting. Dere kan få slippe å slå opp, men det står følgende ting. Hva står der? Jo, at hvis vi har summen av en stokastisk variabel der, pluss en annen en, så tar vi altså e av x alene, og så e av y alene der nå. Altså at en skal virke på hver enkelt. Enig? Det er det nære noen regneregler sier. Og når vi bruker det faktum, og det her er mange hopper over det steget der, og da det er viktig å ha med seg detaljene der. De får dere ikke lov å hoppe over, hverken på øvinga eller i mai. Så det blir e av x1 pluss e av x2, altså det e på hver enkelt, pluss prikk, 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 helt opp til e av den aller siste, som er x nummer 1250. Og da er det altså denne regneregelen her vi henviser til. Hva gjør vi så? Hva er forventet lengde til rør nummer 1? Jeg vil foreløpig ikke ha tall, selv om det eksisterer tall, så vil jeg ha en bokstav. Hva er forventet lengde til rør nummer 1? Si det høyt. My. Det er rett. Hva er forventet lengde til rør nummer 2? For vi vet at x2 er normalfordelt.
med my lik 9 og sigma lik 0,1. Hva forventet da lengde til rør nummer 2? My. Hva da forventet lengde til siste røret, rør nummer 1250? Hva forventet lengde der? My. Hvor mange sånne myer har vi? Vi har 1250. Og nå kan jeg få lov å sette inn tall. Og når jeg setter inn tall, så må jeg ha meter. Og da får jeg 1250 ganger 9 meter. Og hva det? 11250 meter. Og det var akkurat det som Kjell hadde bedt om. Så forventninga, jeg forventer, the best guess, er at jeg treffer. Best guess er ikke at jeg bommer, men best guess er at jeg treffer. Så det neste spørsmål. Da skal vi finne ut variansen. Og det her, jeg skal bruke 2 minutter på overtid nå, men det her er ekstremt viktig. Så det oppgaven er, da skal vi finne ut variansen til totallengden, til x total. Det er akkurat sånn som før. Variansen til x1 pluss variansen til x2 pluss helt opp til variansen til x, det siste røret, som er 12. Rør nummer 1250. Så går jeg igjen tilbake til noen regneregler. Nå er det viktig at dere følger med. For dette her får dere garantert. Og garantert betyr en sannsynlighet på 100%. Da ser vi her at sannsynligheten for en varians, ser vi. Til en x her, og så en y der, det er bare variansen til x'en alene, pluss variansen til y'en alene, pluss 2 ganger kovariansen. Men vi har antatt at lengden på rørene var hva for noe? Den var uavhengig. Og hvis røret er uavhengig, hva kan vi da si om kovariansen? Altså hvis et rør er litt for langt, hva betyr det at neste rør er litt for lite, eller noe sånt? Er det noen kobling der, ja eller nei? Nei, det er ikke noen kobling der, for vi antok at de er uavhengige. Hva kan vi si da om kovariansen? Den er null. Så det betyr at da kan vi se på det her bare som en varians av en lineær kombinasjon, er bare variansen av den ene pluss variansen av den andre. Og dermed så blir det bare skal til å si, sånn som det her, at du har varians til x1 pluss variansen til x2 pluss også 2 ganger kovariansen, men den er 0. Og så helt opp til det her, helt opp til variansen til rør nummer 1250. Hva er variansen til x1? Jo, det er sigma i andre. Hva er variansen til x2? Sigma i andre. Og hva er variansen til rør nummer 1250? Sigma i andre. Så vi får 1250 ganger sigma i andre. Og det er lik 12,5 kvadratmeter. Og her kommer poenget mitt. Hva i verden betyr dette der? Hvordan tolker vi dette? Vi har 1,5 minutt igjen, og det skal vi greie. For det her er nå kommer poenget mitt. Selv om det har vært litt treg dag, for ser dere har litt konsentrasjonsvansker i dag. Har dere hatt lang dag? Ja, jeg skjønner. Vi skal holde på i 1,5 minutt. Hvordan tolker man 12,5 kvadratmeter? Snakker ikke vi om lengde, altså plutselig snakker vi om areal. 12,5 areal. Hvor stort er det da? Det var omtrent like stort som hvis dere har et soverom på hybel, så jeg ser for meg at det er 12,5 kvadrat. En seng pluss en pult, og så litt det. Det er 12,5 kvadrat. Men hvorfor snakker vi om, når vi snakker om usikkerheten til en lengde, hvorfor blir det areal da? Jo, så det er et mål på spredninga, ja, det er helt rett det. Det er målet på spredninga, men en spredning eller usikkerheten på en lengde på et rør, om det er 9 meter eller 9,1, eller om det er 11.250 meter, eller 11.258 meter, eller om det er spredninga der, det er jo en lengde, det er jo en meter. Så
Så hvorfor da spredningen et areal? Hvorfor i all verden spredningen da et areal? Helt ulogisk, spør du meg. Så hva gjør vi? Jo, vi regner ut standardavviket. For det her vanskelig å tolke. Vanskelig å tolke. Jeg aner ikke hva 12 kvadratmeter i. Hva i verden er? Jeg aner ikke hva kvadratmeter. Vi snakker om lengde her. Jeg har ikke peiling hva 12 kvadratmeter i denne sammenheng. Men, jeg regner ut tilhørende standardavvik. Og da vet jeg at et standardavvik er oppgave sigma av x total. Jo, men det vet vi da er kvadratrota av variansen til x total. Og da tar vi kvadratrota av 12,5 kvadratmeter i andre. Hva blir det? Jo, det blir 3,5 meter. 3,54 meter. Ja, men dette er lett å tolke. Lett å tolke. For da skjønner jeg, hvis det da, for da ser vi at usikkerheten på dette her, ligger altså at du har forventninger er på 11.250 meter, pluss minus 3,5. Pluss minus 3,5 meter, da forstår jeg hva jeg mener om. Det er 11.250 meter, pluss minus 3,5 meter, det er greit. Det skjønner jeg hva jeg er. Men jeg aner ikke hva 12,5 kvadratmeter er for noe. Aner ikke hva som skal tolke det. Et areal er ikke peiling, hva det betyr i den sammenhengen. Vi snakker jo om lengde. Vi snakker jo om meter. Jo, hva gjør jeg da? Jo, jeg regner ut standardavviket i stedet for. Som er bare kvadratrota av det her, og tar kvadratrota av areal. Og kvadratrota av 12,5 er 3,5 meter. Det skjønner jeg hva jeg er. Ok. Hvor lang dag har dere hatt? Mye forelesning av kjedelig, eller? I dag har dere vært mye på mobiltelefonen og litt ukonsentrert. Har dere hatt tidligere tippa i dag? Ja, lang dag? Ja, jeg skjønner. Ja, men sånn er det av og til. Men jeg håper likevel da at dere tar dere 5 minutter pause nå, rister litt løs, og så tar vi og møtes om et kvarter og gjør øving til.